være med Igos. Ja, vi har besøk av Sigurd og sønnen Niklas, så vi kunne godt tenkt oss veldig fint der. Se hva vi har i stedet for da. Det er jo alldeles grusomt, ja. Det regner og det blåser og det går ikke an å gå ut. Antennen må blåse ut av stilling og alt det gale. Men ellers har vi det veldig kjekt. Det er enormt kjekt å ha besøk av Sigurd og hans sønn Niklas. Men været? Det er ikke mye kjekt, nei. Det er rett og slett helt grusomt. Ja, ja. Jeg får bare laste opp denne videoen nå. Får vi se hva som skjer. Jeg ser på det der nå. Forsvinner TV-signalet vår igjen i vinden. Sånn. Tilbake skal du få meg der. Ja, nei, jeg må inn i forhøyde mobiltelefonen hvis jeg gjør dette der. Men jeg får snakkes. Ha en god dag. Vi har ingen god dag i meg, Lilla.